Oh my god. Det med den albaneren, det var ikke så jævla lurt. Og serber. Jeg er ikke nå lenger. Nå får de noe til gjengjeld, så skjønner de at vi er veldig, veldig lei oss. Det var nesten som om jeg skulle kjøpte en bukett og sendte i et kort. Hva vil du? Hva med dere til Ingvar? Ryktet sier at Ingvar har stulet en veske fra greven. Greven? Hva tenker du da? Glem det, Nils. Jeg måtte i alle fall forsøke. Du er jo en suksess, Nils. Vellykka, fullintegrert innvandrer. Og innvandrer, det er positivt. Du! I denne sammenhengen. Jeg finner meg faen ikke i det. Det er de jævla albanerne. Serbere. Vi smo imali čvrst dogovor. A oni su se držali tako što su mi... I vreme je za osvetu. Krv za krv. Sin. Ja, de jævla østeuropeiske monkeys. Er ikke du kidnapper? Ikke alltid. Men om du skal kneppe honom, så måste du hyra en hitman. Finns en som kallas kinesen. Hva kalt er for en kines? Ja, dansk. Jeg har faen ikke en jobb som er vanskelig og krevende. Du er jo ikke noen virkelig forretningsmann, Ole. Du er kriminell. Nils! Har du blivit dirty Harry nu, eller?